Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag skal vi spille survival game, så jeg fikk en hjelm. Sånn. Vi skal spille survival games, rett og slett fordi jeg vet jeg sa vi skulle legge ut fra Dr. Generals server i dag, men jeg kom ikke fram til en dritt av hva jeg skulle gjøre. Jeg har suttet i kvarteren og tenkt bare, hva faen skal jeg gjøre, liksom? Fordi jeg har ikke så mye å gjøre på serveren lenger, egentlig. Jeg har liksom hus, jeg har rustning. Og det er liksom, ja, det er bare sånn. Så da bestemte jeg rett og slett bare der og da bare, ja, vi tar heller og spiller en enda en Survival Games episode denne uka her. Så håper jeg dere fornøyd med det. Der er en chest. Så håper jeg det blir en, oi, jeg fikk en steinsvær. Det er nice. Det er nice, det liker alle. Skal vi gå over her, og så går vi ned her igjen. Så hopper vi bort her. Er det noen chester her da? Nei. Ok, da hopper vi bare... Sjekker rundt... Nei, det var ingenting. Det er tatt. Skal vi se. Oi. Er det noen chester her noen sted? Her var det en chest. Den vil jeg ikke at noen skal få. Så den tar vi. Så ingen andre får den hvis de ikke har steinsverd. Den ser ut som er tatt. Nei. Enda en steinsvei da. Og et guldsvei, hjelmen. Den hjelmen der er ikke så farlig om noen får. Bukser trenger vi. Nå har vi snart full leather armor, folk, ass. Det er GG, det. Jeg får ha chester overalt, er det. Ja. Vi håper på at vi ikke blir syk av kyllingen. Det ble vi ikke. Det er nice. Jeg har litt lim i halsen, folk, så jeg beklager om dere hører den der. Helda. Da fikk jeg en bedre hjelm, det er bra. Så det var en chest der. Jeg fikk en bedre chestplate. Den skal på 3. Oi, sånn. Tok jeg opp igjen. Tok opp hjelmen. Ok, det er sikkert en chest borti her. Jeg fikk en bedre bukser også. Det er også jæklig nice, egentlig. Den gullrota tar vi også. Så går vi opp i det ned her. Er det nye chest? Er det nye? Det var det ikke. Ok, nei, ikke noe chest der. Slim i halsen er jo forferdelig, ass. En enchanting ball, piler og et eple. Det er nice. Sånn. Oi, det var dårlig ut, da. Skal vi spise gulroten? Gulroten? Det var her jeg kom fra, ikke sant? Ja. Det tror jeg også. Nå er det just oppå her, da. Hell ja! Housekeeping! Det var jeg gikk ut i stedet. Ja, ja. Ok, hvor skal vi gå nå, tror jeg? Oi, da tror jeg det var en chest. Jeg synes jeg hørte noen. Det her var det en chest i hvert fall. Det var tatt. Jeg har sikkert tatt den jeg, når jeg tenker meg. Men samme er det vel. Den var også tatt. Vi løper bort på fjellet vi. Se om det er noe nice bort på her. Hopp, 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 hopp. Ja. My parkour skills isn't good enough for this mountain, you know. Ok, vi løper. Opp her, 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 opp her. Epple! Opp her. Opp her, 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 opp her. Nothing? Nothing? There's nothing for me here. Ok, vi kan gå inn i tunnelen. Nemo! Faen, en gang til... Der var en gang til tunnelen. Litt mat. Hei, du, her da? Ok, vi dropper litt ting her, vi. Ja, det var bare det, men. Samme det, vel? Det er så bjørka, det er bjørka. Ok, så løper vi bort her. Bort her, og så... Bort her. Så opp her, og så opp og der, nei. Og så YOLO ned her. Ned her, ned der, og ned her. Og så opp den her. Vi skal bort den bygningen ned
Der, og... Åh! Det er en chest, forresten. Sko, endelig! Full rosning! Full rosning er viktig, vet du. Jeg fikk en liten mat, det er også nice. Og så går vi opp her. Skal vi se her, der er en chest. Nothing interesting. Wow, hvorfor får jeg frame drops nå? Skjer da? Nei, jeg håper ikke jeg får frame drops nå her. Hva er den videoen her? Jeg er spent på hvordan den kommer til å bli. Jeg håper ikke det blir så laggy når jeg legger den inn. Bue, endelig! Altså, bedre sko. Bedre sko, faktisk. Det er akkurat samme sko, jeg jo. Endelig fikk jeg en bue. Jeg har 8 piler, så det er en... Chippy! Chippy! Your name is now Chippy. Chippy! Ok, det er ingen som har vært her. Ja, her ligger det noe støff. Jeg vil ha matbiten der, jeg. Takk. Skal vi kjøre? Vi har tatt. Vi løper inn her, ja, vi. Går inn i det huset her. Går opp her, opp her, opp her, opp her, opp her. Nothing exciting, actually. Ok, det var der jeg kom fra. Nå går vi bare videre innom da. Jeg lurer vel litt på hvor bibliotekaren, jeg mener det er oppe her. Oi. Oi, der var det DM faktisk. Skal jeg bare svare en på melding. To sec recorder. Straks ferdig. Sånn, så må jeg hoppe den igjen da. Sånn! Ok, vi er ready for det her, vi. Sånn. Hadde jeg hatt et tresvar nå, så kunne jeg kukka det. Kunne jeg kukka det? Kunne jeg kukka det? A beautiful weather with a beautiful sun. Beautiful nice with a beautiful run. Ok, jeg er på sola, altså. Shippern! Sånn. Ok. Der er det en. Åh, han var stekt han der borte. Drøye heks da, eller? Det er drøye heks! Jaja, vi gjør sånn, så går vi inn i spekmode. Så sier jeg, er det med treer team, really? Ok, men tusen takk for å se på, legg en like, kommenter og abonner om du likte denne Survive Games videoen, og om du vil se mer, så ses snart en ny video, abonner, det er helt gratis, ha det bra!